Han Johan sa mamma. Om han skal se I pappa først. Mamma. Pappa. Min historie begynte med krigen. Hvor mamma og pappa var brusprengere. Vi sprengte feil brue til feil tid, sa folk. Børsebruene? De skulle jo vite hva helvetes grande faen! Ingen har likt oss. Idioter, hele gjengen. Vi tar solvår. Det her, dere? Skal du spreng datteren min også? Jeg elsker all min dag. Solvår! Nå kikker han jo om på deg! Folk skeptiske til dem som annerledes. Du annerledes. Helvete spannhau! Men på en bra måte. Skal vi sprenge av? Det skjer jo ingenting. Nei! Så var! Du tror du kan spreng datteren min, og så kom hit 15 år etterpå med blomster? Det ingen som liker deg. Forresten sier du min type, eller? Det har du aldri vært. Hæ? Jeg den siste, Grande. Hva skjer da ut da? Jeg vet ikke. Jeg prøvde alt jeg kunne for å få det. Du ga opp! Det har blitt gjort en feil her. Du skulle ha peipeis I Navatra. Så var! Jeg vet ikke hva du! Det litt rar alt sammen. Nei, du rarere enn mange. Du en fin mann, Johan. Straffe? Ja, for faen! Bra!